Hei, så velkommen tilbake til LMB IT! Og i dag skal vi ha 100 layers av plastfolie! Så det vi skal gjøre da er at Lea hun skal snurre oss ca. 100 ganger over denne her. Mens meg og Martine står sånn sett der, akkurat som Duck Tape Challenge. Og så skal vi komme til oss. Så da ses vi. Ok, så da har vi cirka fått på oss 100 layers, så vi kan bare starte. Hvordan synes du det går, Benny? Det går relativt. Completed. Da var det visst Lea sin tur. Nei. Det er den meg og Martin hadde rundt oss. Veldig bra. Du snakket oss opp videoen hvis du vil se mer om players eller challenge og vlog, så må du huske å legge en kommentar. Og abonnere og like og dele videoen. Vi ses senere. Ha det med. Always.